Da skal vi fortsette. Og det siste jeg også snakket om før pausen, var at vi lever i et samfunn som har et slags motto av typen «Har du lyst, har du lov?». Og så hadde jeg lyst til å si litt om at det kan faktisk ramme dere også. Det er ikke bare å trekke på skuldrene og tenke at «Ja, men jeg ønsker å være kristen, og derfor lever jeg annerledes». Det er bra at du gjør, men det er sannelig ikke bare lett å leve i et samfunn, i en medievirkelighet, som tuter ørene våre fulle. Men noe helt annet enn det jeg skal snakke om nå, nemlig hva sier egentlig Bibelen om samliv eller om sex? Og min påstand, for å gå rett på sak, det er at det finnes altså ett bud i Bibelen. Og det kan formuleres slik som det står nå. Det seksuelle samliv hører til i ekteskapet mellom mann og kvinne. Dette tror jeg er en ganske presis beskrivelse av hva Bibelen altså sier om hva som er rammene for sex. Hva som var Guds plan for seksualiteten, det var at det hører til i ekteskapet mellom mann og kvinne. Og så er jeg altså opptatt av da å si at dette er ett bud som vi alle skal forholde oss til. Det er ikke slik at Bibelen har en rekke forskjellige bud og mange på en måte nei til alt mulig. Det er egentlig bare ett bud. Men det får en del konsekvenser. For konsekvensen av dette er jo da at seksuelt samliv utenfor ekteskapet, eller før ekteskapet, eller i en annen type ramme enn det jeg her snakker om, det er da galt, det er da synd. Og så betyr det at utroskap blir galt. Det betyr at sex før ekteskapet blir galt. Det betyr at homofilt samliv er galt, for det er ikke rammen av et ekteskap mellom mann og kvinne. Og så er det sikkert noen som tenker, ja, men jeg kan ikke huske å ha lest dette i Bibelen. Er dette et bibelvers? Står det så klart? Og da vil jeg si at det er en rød tråd vi her står overfor. Jeg mener at det budet jeg altså har satt opp her, det er summen av en rekke tekster om seksualitet, om samliv, om ekteskap. Og et eksempel er ordet hor. Det er ikke et veldig trivelig ord, men du møter det altså i norsk bibel 106 ganger. Det er altså den bibeloversettelsen jeg har her. 106 ganger så står det om hor. Og alle gangene, hvis du slår opp disse tekstene, så ser du at ja, det handler altså om seksuell aktivitet eller seksuelt samliv, utenfor ekteskapet mellom mann og kvinne. Og så kan vi se litt på noen spesifikke tekster. Jeg tenkte jeg skulle trekke fram tre tekster som på en måte er kanskje de mest grunnleggende, som omhandler altså seksualitet, samliv, ekteskap. Og så hører dere at jeg er altså litt skeptisk til liksom å bare snakke om sex. Jeg føyer ofte til seksualitet, eller samliv, ekteskap, fordi jeg tror at det er et av problemene med vår tid. Det er at man vil isolere sex, og gjøre det til liksom en slags bagatell, som bare handler om å tilfredsstille kroppens behov. Det er litt av strategien til mange, at det å ha sex med noen, det er omtrent som å spise lunsj, liksom. Er vi sultne, så spiser vi lunsj. Har vi lyst på sex, ja, så finner vi noen å ligge med. Omtrent på det nivå. Så tenker jeg at er det noe Bibelen vil fortelle oss, så er det at seksualiteten vår og det seksuelle samlivet må kobles sammen med ekteskap, utifra det budet jeg akkurat leste, koble sammen med et samliv
koblet sammen med kjærlighet, koblet sammen med forelskelse. Begynner i Matteus 19. Der det Jesus som snakker. Jeg kunne lese litt mer enn vers 4-6. Dette en større tekst, men der får vi kanskje hovedpoengene. Og der står det sånn. Jesus sier, har dere ikke lest at han som skapte dem, fra begynnelsen skapte dem til mann og kvinne, og sa, derfor skal mannen forlate far og mor, og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Så er de ikke lenger to, men ett kjød. Derfor, det som Gud har sammenføyd, det skal ikke et menneske skille. Her snakker altså Jesus om ekteskapet. Han siterer noen vers som står i skapelsesberetningen i 1. Mosebok. Og det betyr at vi får altså i Bibelen en veldig tydelig rød tråd. Det som står i 1. Mosebok om hvordan Gud skaper mann og kvinne, betyr også at han skaper ekteskapet i samme øyeblikk. Og så sier Jesus at det er hans forkynnelse om ekteskapet også. Det er et ekko av skapelsesberetningen. Og så tenker kanskje noen at ja, men dette handler jo ikke om sex. Hvorfor leser du dette? Dette handler om ekteskap. Og det det to svar på. Det ene det jeg for så vidt sa i stad, at i Bibelen så henger dette hele tiden sammen. Det en rød tråd at det i ekteskapet det seksuelle samlivet skal foregå. Det fordi sex hører sammen med forpliktelse, sex hører sammen med kjærlighet. Sex ikke bare noe kroppen gjør, det noe hele deg gjør. Og da skal det henge sammen med andre viktige ting i livet ditt. Men så står det antagelig om sex i denne teksten også. Når det står «de to skal være ett kjød», så nok det ment på mange plan. Det ment på den måten at en mann og en kone blir en enhet som hører sammen. Men rent fysisk, biologisk, så også et samleie når barn blir til, så en mann og en kvinne ett kjød på en veldig konkret, bokstavelig måte. Og så skal ikke jeg bli noen helsesøster som tar fram plansjer hvis man driver med sånt på skole lenger. Så har vi 1. Korinterbrev, kapittel 7, og vers 8 og 9. Veldig konkrete ord fra Paulus. Her står det altså, til de ugifte og enkene, sier jeg. Han snakker altså til single mennesker, og så har han da følgende oppfordring. Det godt for dem om de fortsetter å være som jeg. Paulus var altså single, og han var ganske offensiv på at det var et bra liv. Det verdt å merke seg da. Men, sier han videre, kan de ikke leve avholdende, så la dem gifte seg. For det bedre å gifte seg enn å brenne av lyst. Og så skjønner vi ut fra denne teksten at Paulus veldig tydelig på at det ekteskapet som løsningen hvis mennesker ikke kan leve avholdende, som det står her. Nå kan sikkert dette bibelverset som alle andre misbrukes. Jeg tror ikke det lurt, selv om du kjempeforelsket og har vært sammen med kjæresten din i 3 uker, og synes det begynner å bli vanskelig å ikke ha sex, så det nok ikke løsningen å slå opp i Bibelen i 1. Korinterbrev 7 og si vi klarer hvis ikke å leve avholdende, vi får heller gifte oss. Men det et grunnbudskap her da, om at løsningen altså ikke å bli samboer eller løse ting på en annen måte. Ekteskapet løsningen.
Det är bättre att gifte sig än att bränna av lust. Och en sista viktig text. Det är första Thessalonikerbrev. Där står det så. För detta är Guds vilje, deras heliggörelse. Håll dere borte fra hor. Og her altså det ord igjen, 106 ganger. Her en av de. Håll dere borte fra hor, og så kommer et beskrivelse av hva det betyr. Hver av dere må vite å vinne sin egen ektefelle i hellighet og ære. Ikke i lidenskapelig begjær, slik som hedningene, de som ikke kjenner Gud. Ingen må bedra eller utnytte sin bror i det han har med ham å gjøre, for Herren er en hevner over alt slikt. Dette har vi også før sagt til dere og vittnet for dere, for Gud kalte oss ikke til urenhet, men til helliggjørelse. I denne teksten så sier altså Paulus veldig konkret hvordan skal single mennesker tenke om det å vinne seg en ektefelle eller få en ektefelle. Og så sier Paulus at stikkordene altså er hellighet og ære. Det å finne en ektefelle skal altså være noe høyverdig. Det skal handle om det å søke kjærlighet, finne noen du vil dele livet med. Og da er det ganske dumt, forstår vi utent av denne teksten, å la det lidenskapelige begjæret være det som styrer. Det er sånn hedninger driver på. Det er sånn som skjer i Paradise Hotel og den slags. Da er det lidenskapelige begjæret som er i sentrum, og bare det. Og det er altså ikke veien å gå hvis du skal vinne en ektefelle. Og forhåpentligvis holde sammen med han eller hun i år etter år. Bygge en familie. Da gjelder hellighet og ære. Og hvis vi ser rundt oss, så ser vi jo at denne oppskriften stort sett fungerer bedre. Jeg kjenner selv ganske mange mennesker som ikke er kristne, og som tydeligvis plutselig ble samboere eller kjærester, fordi det var det lidenskapelige begjæret som kanskje gjorde at de ble gravide. Og så hadde de ikke bestemt seg for at vi skal dele livet sammen. Det er oss to, dette satser vi på. Det bare blei sånn. Og så har du ikke lagt en særlig solid grunnvoll for samlivet. Det vi møter i 1. Thessalonikerbrev 1, det er en presentasjon av den riktige rekkefølgen, for å si det litt banalt. Og den riktige rekkefølgen i Bibelen, det er altså, først så blir man kjent. Først så finner man ut, er dette et menneske jeg vil dele livet sammen med? Og så gifter man seg når man er sikker på det. Og så deler man bord og seng, så kommer det seksuelle samlivet inn. Da er det greit med lidenskapelig begjær, som Paulus skildrer. Men det kommer altså etter at du har funnet ut at det er dette mennesket jeg skal dele livet sammen. Rekkefølgen er viktig. Dette budet, som jeg startet med, i denne timen, om at sex hører til i ekteskapet mellom mann og kvinne. Det er altså gitt deg, og det er gitt meg av en god Gud. Det er Gud som har skapt seksualiteten. Det er Gud som har skapt deg med evnen til å bli forelsket, med evnen til å bli begeistret
tiltrukket av et annet menneske. Seksualiteten noe bra. Gud unner mennesker et godt sexliv. Gode seksuelle opplevelser. Men, og det trenger ikke jeg å si, det vet du. Sex kan skade. Sex kan ødelegge. Sex kan rive ned veldig mye. Og det advarer Gud imot. Det vil Gud spare oss for. Og så det derfor han har gitt oss et bud. Og så det viktig å huske på at det forskjell på, jeg vil si det sånn, det forskjell på god sex og deilig sex. Deilig sex, det kan man ha hvis man utro. Det kan man selvfølgelig ha før ekteskapet. Deilig sex kan foregå i mange sammenhenger, da handler det bare om kropp. Men skal du tenke kristent om sex, så må du gå et steg videre og ikke bare spørre etter, var det deilig? Du må spørre etter, var det godt? Og for at det skal være godt, for at det skal være etter Guds plan, så må det bygge kjærlighet. Det Guds plan. God sex bygger kjærlighet, bygger ekteskap, skaper samhørighet, skaper fellesskap, og iblant skaper det også barn. Og dårlig sex, den kan være deilig, men den dårlig hvis den skader på kort sikt eller lengre sikt. Utroskap skader. Sex du egentlig ikke hadde lyst til, men det bare ble sånn, skader ofte. Voldtekt skader forferdelig. Og voldtekt egentlig det beste, men også det verste eksempelet på hvor dypt sex berører mennesker. Hadde sex på en måte vært en bagatell, så hadde ikke skadet så mye som det faktisk gjør å bli utsatt for tvang i en eller annen sammenheng. Og dårlig sex kan skade deg selv, fordi det skaper skam, skyld, eller gjør noe med synet ditt på mennesker av annet kjønn. Det gjør noe negativt med muligheten din for å leve et godt ekteskap på sikt. Sex altså bra, skapt av Gud. Men så har jeg lyst til å si noe som du tenker, ja, men selvfølgelig, kanskje. Sex ikke livets mening. Sex ikke en slags rettighet. Men dette har jeg likevel lyst til å bruke litt tid på. Fordi jeg tror at det veldig ofte slik at når man skal beskrive forskjellen på en kristen måte å tenke om sex på, og den samlivsetikken vi møter i samfunnet vårt, så blir veldig mange opptatt av alle disse neiene. Så blir veldig mange opptatt av disse enkeltspørsmålene. At kristne de liksom kjappere til å si nei til homofili, til sex før ekteskapet, til pornografi, til skilsmisse. Og så kristne kommer med alle disse neiene. Men jeg tror at forholdet mellom kristen samlivsetikk, kristen måte å tenke om sex på, og det man ellers tenker i samfunnet, stikker mye dypere. For jeg ganske sikker på at det samfunnet vårt egentlig sier, det det som står her. At sex livets mening.
Kanskje ikke sex helt isolert, men I hvert fall den store kjærligheten. I kombinasjon med sex. Det det som gjør livet verdt å leve. Og det jo litt sant. Altså, kjærlighet livets mening. Men den type kjærlighet som livets mening, noe bredere og noe større enn bare den store kjærligheten. For deg og for meg, så livets mening å elske. Det det første og største bud. Du skal elske Gud, og du skal elske de neste. Vi mennesker går til grunne uten kjærlighet. Kjærlighet helt grunnleggende. Men det betyr ikke at den store kjærligheten det. At det å finne en ektefelle, et menneske å dele livet sammen med, at det den eneste vei til lykke. Sånn det ikke. Og som vi akkurat har lest, Paulus skriver altså til enkene og de ugifte. Det best om de blir som meg. Han reklamerte altså for singelliv. Og det skal jeg passe meg for å gjøre. Det har jeg ikke noe særlig troverdighet til. Selv som jeg sa innledningsvis, gifta jeg meg veldig ung. Og det ser ut til å ha gått ganske bra. Men likevel, det blitt mer og mer viktig for meg å si at hvis man ser i Bibelen, så presenteres altså ikke ekteskapet og den store kjærligheten som veien til lykke. Og saken den at hvis vi begynner å tenke, og jeg tror det av og til skjer i kristens sammenheng, hvis vi begynner å tenke at parforhold og sex, det det viktigste i livet, ja, da blir det jo helt umulig å tenke kristent om sex. Da blir det umulig for meg å si til single mennesker at du kan ha et bra liv til du gifter deg. Ja, da må jeg jo si at du har et ganske størselig liv til du gifter deg. For livets mening jo å finne kjærligheten. Og du må i det minste ha litt sex når du ung og frisk. Og det det som blir sagt indirekte og direkte i vår tid. Man kan ikke leve uten sex. Og kanskje sier kristne noe som ligner av og til. Jeg tror jeg av og til har sagt det selv også, om kona mi, at hun min bedre halvdel. Har dere hørt det uttrykket noen gang? Jeg kanskje litt sånn gammelmodig, men det ikke uvanlig at folk snakker om kona si eller ektefellen sin som min bedre halvdel. Ok, vi kan kanskje si det et litt bibelsk uttrykk, for at vi jo blitt ett når to blir ett. Så derfor så jeg liksom bare et halvt menneske da, uten henne. Men det blir feil også. Det man står i fare for å signalisere, at mennesker som ikke gift, de som halve mennesker. De lever et mindre verdig liv. For et par år siden så sto det en reportasje i A-magasinet om en funksjonshemmet mann, en mann som satt i rullestol. Og så ble det fortalt at han dro til Danmark for å kjøpe sex jevnlig. Han var 26 år eller et eller annet sånt, og så kunne liksom reportasjen fortelle at han hadde jo også rett på sex. Han hadde jo også behov for nærhet, han hadde også seksuelle behov. Og så kunne han ikke få noen kjæreste på grunn av sin livssituasjon. Da måtte han i det minste få lov å dra til Danmark og kjøpe sex. Og skal du protestere mot den ideen, så må du altså protestere mot selve tanken om at livets mål og mening
den store kjærligheten, og at sex nærmest en rettighet. Jeg har en del homofile venner, kristne homofile venner. Jeg har noen homofile venner som ikke så kristne også, men jeg kjenner ganske godt flere kristne homofile, og en del av de ønsker da å leve etter det kristne budet, og det betyr at de altså velger da å leve som single, alene, eller i sølibat, som man av og til sier. Og en av disse heter Erik Johansson, og han har fortalt dette offentlig, så jeg sier ingenting som han ikke selv har skrevet eller sagt. Men han altså på min alder, 46-47 år. Han fant ut da han var 15-16 år at han var homofil. Det var gutter han forelsket seg. Så han var i 30 år. Opplevd seg som homofil og tenkt at han kan ikke gifte seg med en kvinne. Og for 10 år siden så skrev jeg om Erik en bok. Og da kom Erik til Oslo for å være med på en boklansering. Og da møtte han journalister. Journalister fra NRK, journalister fra Aftenposten, journalister fra Dagblad. Faktisk veldig mange som synes at det hørtes helt merkelig ut. Det å være homofil, ja. Det å være kristen, ja. Men også si at det galt å leve i et homofilt samliv og velge å leve alene på grunn av det. Det var det mange journalister som syntes det var rart, så de kom alle for å spørre han om hvordan det var. Og alle journalister, de har ikke alltid så mye fantasijournalister, så alle stilte samme spørsmål til Erik, og det spørsmålet var, men det ikke vanskelig å leve i sølibat? Det ikke vanskelig å leve som singel? Og det spørsmålet kan det være noen her som får, eller noen som tenker at jeg kunne i hvert fall fått det. En del her som single. Det vanskelig? Og så svarte Erik hele tiden. Og det la jeg merke til, for jeg synes det var et godt svar. Nei, det vel ikke så lett, men livet vel ikke lett for noen. Det synes jeg var en utrolig god måte å svare på. Og det en kristent måte å svare på. Her nede lever vi på syndens jord. Her lever vi som syndige mennesker. Det ikke livet rett for noen av oss. Og jeg kan altså røpe det, så personlig kan jeg være, at det å være gift, det løser altså ikke alle problemer. Og det var det noe av det Erik også sa. Når han ble intervjuet, så fortalte han at han hadde mange venner som var gift. Mange venner som hadde fått barn. Og så sa han med et skjevt smil, det virker ikke som de har det så forferdelig mye bedre enn meg. De møter iblant ekteskapsproblemer. De kan møte problemer når det gjelder seksuallivet, selv om de har en partner. De har barn som griner, barn som får tenner og barn som får omgangssyke, og litt av hvert. Sex ikke livets mening. Det ikke sånn at bare du finner den rette, så blir livet en dans på roser. Hollywood sier det, Bibelen sier det ikke. For mange år siden så holdt jeg et foredrag om seksualitet. Litt som jeg har nå. Så kom det en kar bort til meg etterpå, han var noen 25 eller et eller annet sånt. Og så sa han til meg det at det som irriterer meg at dere som snakker om sex, det dere må huske å si, det at for noen av oss så sex oppskrytt.
Og så fortalte han at han hadde gifta seg 22 år gammel eller et eller annet sånt. Og så hadde han hørt på kirker og bedhus at vent med sex til ekteskapet, vent med sex til ekteskapet. Det var det eneste han hadde hørt. Og så syntes han også at han egentlig hadde hørt at men når du bare klarer det, da ordner alt seg. Da blir livet en fest. Og da blir seksuallivet en eneste stor glede fra morgen til kveld, eller fra mandag til søndag, eller hvordan man nå formulerer det. Og så sier han til meg, jeg synes det var oppskrytt. Og kona mi synes det samme. Så. Livets mening er å elske Gud og medmennesker, uavhengig av om du lever i et parforhold. Og du kan leve et godt, meningsfullt liv uten sex. Og det ikke sikkert du tror meg på det. Som sagt, jeg har litt lav troverdighet på dette temaet. Men jeg har et knakende godt sitat fra en annen homofil kristen som jeg kjenner, som heter Ed Shaw. Ed Shaw, 40 år, homofil, prest i England, lever som single, og han har sagt dette. We live in a sex-obsessed world and in a marriage-obsessed church. Det synes jeg var et utrolig interessant sitat. Vi lever i en sex-fiksert verden. Det har jeg allerede sagt litt om. Men så fører han altså til å i et ekteskapsfiksert kirke. Og han etterlyste da, som en single, kristen, homofil mann på rundt 40 år, at folk slutter å gå rundt og signalisere at bare man finner den rette, da blir livet meningsfullt.